Du rakk ikke. Du rakk det ikke. Jeg kjøpt mitt ammunisjon for fort. Det er bare for bitches. Ja, ok. Jeg trenger helse. Det er bare for bitches. Ja, det er i hvert fall for bitches, men du trenger det alltid. Sånn er livet. Lev ikke så lenge uten helse. Okay. Hvorfor klarer jeg å sette meg fast her? Sånn, helt seriøst. Hvordan går det her an? Herregud. Fuck, idiotisk. Lag compensation. Aha, ikke sant? Stalker og lag compensation. Man står på toppen der og driver og kaster skit på deg. Så det var to av de. Jævla apefetta. Helvete. Dude, han driver og kødder med meg. Hver gang jeg går opp så hopper han ned. Når jeg går ned så hopper han opp. Jeg gidder ikke. Fuck det der, han får faen meg komme hit når han er ferdig med deg, leker han. Jeg har drept han. Jævla mongo. Usaklige stalkers. Hvor faen er det han stalker når du bare springer av ifra meg? Jeg vet ikke. Irrelevant navn. Ja, penger. Hva, du tok den opp? Ja, det var grønt granat. Åh, nei, jeg snakker om hagle. Nei, jeg så ingen hagle. Jeg tok opp en granat. Her nå, ja. Igjen, ja. Takk. En av roboten laget som Scooby-Doo-lyder. Bare... Servier. Hei, kast granat. Er du? Ja, vel. Ja. Wow! Det er vel så langt kast granat. Vet du hvorfor Shaggy og Scooby-Doo alltid er så jævlig sulten? Fordi Shaggy er en jævla hippie. Scooby-Dooby-Doo? What? Ja! Dooby. Ja. Mhm. Scooby-Dooby-Doo. Snakk i tredje person. Ja. Yeah. Du vet hva en doobie er? Ja. Ja. Det var derfor jeg sa det. Ok. Hvordan vet du det? Internett. Dø. Ja, jeg ville sagt det samme hvis skurken kom på rasje. Fuck også! Hvorfor alltid meg? Jeg vet ikke. De er en jævla robot, men faen meg sneakier enn jeg helvets beiter dem på... God. En hva for noe? Aether. Ok. Du har aldri hørt om det. Nei. En baiter er en som... What the shit? En baiter er en som venter på at lagkameraten hans skal gå frem for han og dø sånn at han får kille. Ja, vi kan gå videre herifra. Ok, noen sjokker livskiten ut av meg. Jeg gikk fra full skjold og full helse til bare 60 helse. Hehehe. Det var det. Kill stalker guards. Stalker handler, sier til de. Damn. Det står guards på oppdraget. Satan, hvor de gir. Så, videre. Du skutter hjelmen hans. Jeg
Jeg skyter på hodet, jeg. Men så må jeg skyte på pikken. Ja, det, jeg tror det er det også. Og vi er her igjen. Woohoo! Badass Corrosive Skag. Så, oi! Ok, de her folkene er litt sånn... Etsk. Jeg har litt bedre sikkert bruke. Jeg og turreten din er i perfekte kombo, og jeg slagger de han skyter. Det høres ikke at du har gitt han en kompliment. Ja. Nå er han faen mer brukelig enn det du er. Uten meg så kan ikke han brukes. Dude, nå kan du kalle meg Mario. Nei. Jo. Hvorfor kan jeg kalle deg Mario? Ser du ikke hvor jeg er? Jo, men Mario ser en som reell under soppen. Ja. Ok, fuck it. Kall meg Luigi, da. Ja, det var nummer to. Ingen kalte Luigi nummer to. Jo da. Du refererte til Luigi som nummer to. Hæ? Du refererte til Luigi som nummer to. Ja, det er jo nummer to. Nei, han er Luigi. Det er han. Han er spiller nummer to. Ah, shit, jeg kom så jævlig på det. Neida. Jo da. Ah, jeg fikk sekken min. Jeg døde datt ned. Nice. Det kommer jo faen flere og flere! Seriøst? Ja. Nice. Han driver jo bare og spyr på meg. Går han og spyr på han for faen? Hva er for hele tiden? Satan. Ikke drap han. Neida. Ja, han er det på. Jeg går før noen andre kommer og spyr på meg. Jeg gidder faen ikke. Ja. Wow! Han blir dratt inn. Bare vent. Sånn. Bam. Nice. Jeg trenger helse. Wow. Det er å ødelegge de her tingene, så kanskje du får helse ut av dem. Det gjør du aldri. Ah, de der. Det var helse i den jeg tok, men det ble på meg automatisk. Ok, nå er jeg lei av de her robotene. Oi, oi. Og en måte å gjøre det på. Jævel. Helse! Oh shit, de er jo bak oss også. Hæ? Sånn, der var en. Hiv ut granaten din, du. Hvor ble det av? Jeg tok sånn fire av de med en rakett. Jeg så det. Come at me, bro. Ja, det er ikke flere. De bare forsvant. Kjedelig var ikke det. Sånn, skyter jeg den på bak. På soppen. Boom. Akkurat når jeg begynte å kose meg litt med raketten, så stekk alle hjem. Så neste bu skal være rett inn forbi bygningen. Og siste er... Holy poop. Ja, ser du ikke alle de her på kartet? Neida, ikke så ille. Tre igjen. Skyt de som er slagget først. Så. Det var alle sammen. Det var ikke noe problem det der. Jeg skjønner ikke hva du syter over. De ser bare ut som det kommer til å bli et problem når de ser det på kartet. Faen, plutselig så er halve kartet rødt. Kvalitet over kvantitet. Og da jeg ser det der på Black Ops 2, så er det bare fuck this shit. Ok, de er kompis. Ja, nå skal vi drepe de der. Ja, men da kan jeg bare slagge de en garden, så. Nei, tydeligvis så kan jeg ikke slagge de.
Ok, de her skag-tingene, de var elendige. Ja vel. De får ikke bruke litt en drift. Oppsi. Det var alt. Der, nå er det siste. Det er bort med Bloodwing. Tredje gangen vi er. Ja. Burde være siste. Det er en grunn til at det er mislykket til å spille. Vi går tilbake igjen der vi har vært. Igjen og igjen og igjen, jeg skjønner det. Jeg ser det. Men ellers er jo spillet ganske artig da. Åh, robot, ja. Ok. Da gjør vi sånn. Spreng videre, og så gjør vi sånn. Spreng videre enda mer. Så vi har tatt for ammo. Seriøs? Ja, raketten min har bare sånn 8 ammo. Ja. Jeg har ikke så jævlig med penger. Eller Iridium. Ikke heller. Så, og en birdie nede. Fast er det en usynlig en her? Det var derfor jeg hoppet. Wow, shit, ok. Faen, ikke verre enn en gunloader. Å, herregud! Bære, stalker! Ja, men vi skal jo fri han, vi skal... Ikke han, en annen som er i bur. Ja, han står nå og blir kiskebab. Det ble jeg jo ikke. Nei! Ok, like greit egentlig. Badass. Oh, super badass. Ok. Enda verre. Verre? Det er jo gøy! Det er mange ads rundt omkring. Hvor er mange nede? Ah, se der, ja. Jeg går ikke nede. Da kommer ikke til å bli bra. Jeg dør. Jeg skal prøve å redde deg. Jeg reker deg ikke. Beklager, det gikk bare ikke. Så, han er død nå. Ja, fuck you. Hihi. Det er så mo... Åh, shit. Så jeg dropper noe... Kjøss, hva faen jeg tar penger hele tiden. Helvete. No shit. Takka meg for at jeg har gitt de så mye profitt. Faen, ikke rart. What? Hæ? Hvis de er usynlige og du slår de, så tar de ikke skade. Bare for at de er usynlige. Selv om jeg ser de og kan slå de. Hæ? De slår liksom der de er, men de tar ikke skade. Synes jeg er dårlig gjort. Jeg skal prøve å gi deg dekket her oppe ifra. Jeg driver jo bare kuka rundt med de. Ikke noe problem. Sånn, og så er vi der, ja. Se om jeg klarer å se dem med sniperen. Ja. Du må inn døra. Vent. Du kommer ikke opp her. Nei. Men det er noe nede her. Hæ? Det var ikke noe spennende, dame. Litt ammo, et våpenskap, som sikkert ikke er noe bra i. Par granater, tre granater, det var alt. Ja, ok.